har kjent på det, og nå viser statistikk at været i august har vært uvanlig. Det har blitt satt over 100 nedbørsrekorder og 50 varmerekorder. Det har vært 45% mer nedbør enn normalt. I Oslo har det bare en gang tidligere vært en så våt august. Allermest nedbør kom det i Hedal i Valdres med 392,7 millimeter. I nord er det satt en rekke varmerekorder. Setså i Saltdal hadde høyeste maksimumstemperatur med 29,7 grader. Men også i Tromsø var det uvanlig varmt, og det ble satt dagsrekord med 26,9 grader. Fortsatt vanskelig å komme seg på Strandtorget kjøpesenter på Lillehammer. Hele første etasjen er stengt. Mange blir jo permittert, og mange går bare hjem og venter og er spent på utviklingen videre. August måned er registrert som den våteste i gamle Oppland fylke, siden målingene startet i år 1900. Hans ga jo veldig mye nedbør på 3 dager, og også i slutten av august så var det noen ekstreme dager med mye nedbør på 1 døgn. Dette førte til 45% mer nedbør enn normalt i Norge, og enkelte steder 34 ganger mer. Hun ser at det er en tydelig trend i Norge. Både gjennomsnittsnedbøren og styrtregnet øker. Det her skyldes rett og slett at det blir varmere, og da kan atmosfæren holde på mer fuktighet. Det er mer fuktighet tilgjengelig, så når det først oppstår en byge, så kan det komme mer nedbør på kort tid. Jeg har jo brukt å være mye sør på sommeren, men det har vært så dårlig vær der nå, så jeg har holdt meg nordpå. For august i nord var varm. I Tromsø ble det registrert en makstemperatur på 26,9 grader, i Saltdal 29,7 grader. Augustvarmen kan skyldes naturlige svingninger, mener Meteorologisk institutt. Men generelt er det en økning i temperaturer som gir varmere somre. Så jeg tror at fremtiden blir sånn som nå, kanskje litt verre. Når det gjelder sommeren, så er det en god ting for oss her oppe.